Hun brøt med normer og satt spor etter seg. Hvem var egentlig Ambrosia Tønnesen? Ambrosia Tønnesen blir født i Ålesund, hvor hun lever det hun kaller sine guttedager. Familien får etter hvert økonomiske vansker. Hun må skaffe seg inntekt eller gifte seg. Hun bryter en forlovelse og blir lærerinne før kunsten kaller. Tønnesen flytter til Bergen, hvor skulpturtalentet hennes oppdages, men hun må utenlands for en utdannelse. Veien går til København, Berlin og Paris. Hun etablerer seg i den franske hovedstaden og blir der i over 20 år. Hun satser på et hardt og tungt arbeid som hun elsker. Ambrosia Tønnesen blir dermed Norges første kvinnelige profesjonelle billedhugger. Hun får oppmerksomhet og internasjonal anerkjennelse. I kunsten sin følger hun den etablerte smaken, men å være en kvinnelig billedhugger bryter seg selv med hva samtiden hennes forventer av kvinne. På privaten bryter hun også normer med kortklippt hår og sykkelbukser. Samlivet deler hun med engelske Mary Banks i over 30 år. De to etablerer seg i Bergen, hvor Tønnesen setter mange spor etter seg. Som hovedverket henne, av Ise Dahl, som var det første offentlige monumentet i Norge utført av en kvinne. Hun arbeider helt til det siste, før hun dør 89 år gammel. Ambrosia Tønnesen ligger da gravlagt her, i Bergen, under samme stein som sin Mary.